Derek Vinyard er et vandrende hatsk raseri som leder en nynazistisk gjeng. Ettersom tiden går, begynner han å forandre seg. Han revurderer livet sitt mens han sitter i fengsel for forsettlig drap, og når han løslates, er han bestemt på å holde lillebroren sin unna den onde sirkelen av vold og hevnaksjoner. Det kan dog være for sent. American History X er en sinnssykt bra film. Den er antagelig min favorittfilm. Den er sinnssykt bra, altså. Den anbefaler jeg til alle. Ikke fordi at den sannsynligvis er min favorittfilm, men den er sinnssykt bra, altså. Den er helt rå, altså. Den er historien i filmen er også en veldig viktig historie, da, mener i hvert fall jeg, da. Fordi at den forteller om en person som innser at det livet han lever, det må han ut av. For det fører bare med seg negativitet. American History X, den anbefaler jeg virkelig til alle, altså. Og det kan hende at flere av dere som ser denne videoen har sett American History X, i hvert fall hørt om den. Men hvis det er noen som ser denne videoen som ikke har sett American History X, så vil jeg absolutt anbefale dere å se den, altså. Den er helt rå, altså. Takk til dere som ser denne videoen. Så får dere ha en fin dag videre, og så snakkes vi. Ha det.